Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video på min kanal. I dag er det vlogg. Jeg skal på fjellet. Det tar cirka sånn, hvor lang tid? 5-4 timer å kjøre derfra jeg er nå. Espedalen, tror jeg, fjellstue. Det blir gøy, skal dette med en kompis. Så jeg er litt stresset, for det kommer å hente meg nå snart. Her er tingene jeg skal ha med, og noe annet, så litt av verste ting. Det skal være sånn hundløp der. Jeg kommer til å vlogge litt sånn. Nå ser du bare vegg i dag, så ja. Jeg kommer til å vlogge litt her og der. Det er gøy tinga. Jeg er litt stresset nå, som dere kanskje hører. Jeg svidde nettopp pizzaen min og prøver å laste ned filmer, men det går ikke, så ja. Ja, vi ses i bilen. Ok, dere, da, ja, det var ikke så mye vlogging. Vi kommer frem til Espedalen fjellstue, ja. Tar rolig nå resten av kvelden, ser litt på TV, slapper av, så ja. Egentlig det er en ny dag i morgen, da skjer litt andre ting, skal være noen underløp, tror jeg. Vet ikke, vi vil se hva som skjer i morgen, kanskje noen dør, kanskje ikke, vi vil se. Ja, ses i morgen, ja. Ha det. Og god morgen, alle sammen. Nå har vi stått opp, eller vi har stått opp for litt siden, jeg spiste frokost. Litt sånn. Kjente å ta en dusj nå, egentlig. Skjer litt kule ting ut av dagen, så ja, sånn tror jeg kanskje jeg kan vise litt rundt etterpå, ja. Så ja, har ikke sett så mye enda på morgenen, men det blir kule ruter, ja, utover dagen, ja. Ok, vloggen, da er jeg ferdig med å dusje. Nå, hva skal vi nå? Vi skal ut i lavoen og hjelpe til. Hva skal vi hjelpe til med? Vi skal rydde opp lavoen. Rydde opp lavoen, ok, ja. Det ble kaldt, jeg er nettopp dusjet. Har ikke tørket håret mitt. Ja, så vi skal ut og gjøre det nå. Film ut og sånn her og der. Og her ser dere lavoen med bål, og benker, og litt grann snø der. Og så litt opp i lavoen, og så ser du litt sånn fint ned her i ilden. Det er i hvert fall ikke lagt på etterpå. Og her ser du utsiden av lavoen. Se hvor fin og stort. Snø, her er Espedalen. Veldig fint, ja. Litt sånn, ja. Ok, nå sitter vi bare og slapper av, fordi vi ble kastet vekk. Eller, ikke kastet vekk, men vi drev måkte. Og så kom det sånn snøfreser, og ja, tok over jobben, så nå sitter vi bare her. Ok, nå skal vi spille biljard, for det er ikke noe bedre å gjøre. Jeg har spilt biljard 2 ganger i mitt liv, og det er kjempe dårlig det. Hva med deg? Jeg har spilt biljard 2 ganger. Ok, ja. Legg igjen en like hvis du tror jeg kommer til å tape. Ok, dere, nå måtte vi gå ut, for nå gikk brannalarmen. Jeg aner ikke hvorfor, men ja, ja. Vi får se hva det var da. Jeg tror ikke det brenner. Håper det. Ok, jeg skal si, det brente ikke. For dere som lurte. Det kommer en ny bil. Ok, dere, nå er vi litt på noen rom. Vi sjekker liksom, går rundt på rommene og sjekker at alt er clear. Det er et veldig fint rom her. Så, the master bedroom, ja. Så, vi er på en liten runde nå. Skal gå gjennom, hvor mange rom skal gå gjennom? 15 rom, ja, tror vi. Se, det er sånn med master, sånn 100 stjerne og greier, ja. Ok, nå er jeg ferdig med å gå på de rommene. Vi har spist litt, slappet her litt. Nå skal vi bort til en sånn kirke-ish. Ja, se om det skjer noe spennende der. Oi, det var fint ut å være. Det er sånn fjell og hva, ja. Shit, ja. Ok, det er Lars Monsen, lager bål. Og det var det. Ok, folkens, nå skal vi til en kirke. Jeg tror det er kanskje den borte, jeg vet ikke. Sånn at jeg aldri har vært her før. Litt vann. Ja. Eller der. Ok, ja. Så vi går bortover her nå. Er det noen bak oss? Lars Monsen? Nei. Så jeg håper vi møter Lars Monsen. Ok, dere, nå har vi gått helt til Mount Everest her. Eller vi er snart der mot Mount Everest. Så er det bikkjer her, fordi det er bikkjer her. Det er løp på andre siden av Mount Everest der borte. Det er noen kjendis som skal være med, jeg skal ikke si det enda, jeg kan si det litt senere, så dere må se resten av videoen, ja.
Oi, det er et flagg der borte. Hva er bak der? Ok, jeg har gode og dårlige nyheter. Den gode nyheten er at det ikke er noen døde personer her, og den bra nyheten, nei, dårlige nyheten, det er at neste gang så vi kan gå inn. Nei! Ja, det skjer ikke. Nå går vi tilbake. Ok, bare se på himmelen nå. Vi gikk tilbake for det greiene var kjedelig. Så se på det beautiful. Nice. Ok, god morgen, folkens. Vi er på dag 3 nå. Den kjendisen som skulle være med i løpet er Funkine, så vi er oppe og ser henne etterpå da. Vi har stått opp, vi har spist, vi har gått en tur, og så har vi bare slappet av. Det er det vi har gjort akkurat nå. Det skal være sånn hundeløp etterpå, så jeg tenkte å filme det. Det er vel egentlig det meste som skjer i dag, det skjer sikkert noen andre små ting, men hovedgreia i dag er hundeløp, så ja, det blir sikkert gøy. Ja. Ok, som dere hører nå, så starter det der løpet snart da. Det er, ja, det er hundrevis av hundre her. Kjempegående, så ja, det bråker litt. Ok, dere, nå er vi ferdig å sette på hundeløpet, filmet der. Vi, ja, vi fikk sett Funkygine, det var gøy. Nå spiser vi vaffel, det er godt, med syltetøy. Skal sikkert bare slappe av nå. Filmer hvis det skjer noe annet gøy da, så ja. Ok, nå sitter vi i spisesalen. Vi skal spise pizza snart. Det er veldig sånn tomt her. Det er ikke noen her. Ok, dere. Ny dag. Vi har nettopp stått opp. Det ble ikke noe særlig filmen går. Checkliste fra i går. Vi spiste pizza. Pizza var god. Vi hadde en quiz. Det var ikke sånn der... Det var ikke noe bra, eller hva? Barnevennlig. Ikke barnevennlig. Ikke sånn der... Ja, you know. Men alle spørsmålene var liksom fra 1995 og nedover. Liksom, du skjønner hva jeg mener. Faen altså, jeg er jo ustø nå. Annet, jo, vi stod på håndballkamp. Faen, det var noe der. Hva var det Norge drev å holde på med der? Ja, vi har spilt jævlig mye billiard i går, og alle de andre dagene, egentlig. Det var... Da gjorde det vi... Hva annet gjorde vi? Ja, vi stod håndballkamp, det var egentlig det. Og så slappet vi av, egentlig. Tok det rolig resten av kvelden. Og så slokna det etter hvert, så ja. Men i dag er det dag 4. Ja, vi skal reise hjem i dag. Vi prøver vel på å dra sånn to tida, ish, noe sånt i denne turen. Så det blir en lang vei tilbake, sånn 4 timer, ish. Men jeg skal sikkert stoppe på å gå på do eller noe sånt. Vi ser, ok. Så nå blir det egentlig frokost. Ikke noe skjer nå, pakke litt, ja, noe sånt. Egentlig det. Ja. Ses når det skjer noe spennende. Ok, nå har vi vært. Vi har tømt søppel. Eller vi har gått inn på alle rommene og tømt søppel og pant og alt mulig. Vant har gjort det. Ja, det er egentlig bare det vi har gjort. Spesielt frokost, det var gode brødskiver. Med to brødskiver. Med nougatti, så ja. Nå tenkte vi å drikke litt kakao og kanskje spille litt sånn mafia-bursdag. Ja. Ok, nå er vi pakket ferdig. Hvis jeg tror vi skal dra nå, ja, nå er det helt tomt her. Baggen er klar. Baggen din? Har du noe i baggen din? Det er ikke min bag. Hvem sin bag er det? Jeg er litt usikker, men jeg tror helt ærlig at det er... Akkurat den baggen der er Mehmed. Mehmed? Mehmed. Mehmed? Meh. Meh. Så sier vi takk for oss. Kanskje vi ser det stedet igjen neste gang. Eller en annen gang, ja. Ja, det er i hvert fall det enn fra nå. Det er bilen.
Ok, nå sitter vi her i bilen, vi slapper av litt, vi ser på iPaden min, på Spider-Man 1, den originale. Ja, det er ikke så lenge igjen, tror jeg. Så vi tenkte egentlig bare se ferdig Spider-Man-filmen, så ja. Ok, da jeg kom hjem, det tok lite grann tid, ikke så veldig mye tid, men ja, jeg tror det var 5 timer vi stoppet jo og spiste, vi spiste burger på bensinstasjonen, det tok litt lang tid å vente. Men ja, vi kom oss frem, så det var egentlig denne vloggen, jeg håper dere likte denne vloggen, selv om jeg ikke filmet så mye av det vi gjorde, men jeg prøvde så godt jeg kan, det var, det er ikke alltid lett når du ikke kan vise fjeset ditt, en dag, så det blir bedre vlogger etter hvert, så håper du likte den, gjerne steng inn en like, kommenter, abonner, trykker på bildet, for da vet du når jeg legger ut video, så ja. Så snakkes vi i neste video. Ha det!